Oh no, I'm famous. No. Oh no, oh no. Don't take a picture of me. Halla. Mitt navn er Johnny Boy, og velkommen til Friday with Booty Bear. På en lørdag! Nei, men skal du se. I dag skal jeg snakke om litt av hvert av ting og sånn. Hva faen skal jeg si? Jo, kronis er en ting jeg også skal snakke om i dag. Se på dette gode, fine. Men uansett, ja, i dag, som dere sikkert har merket, dere som spiller på serveren min, så er serveren nede nå. Den gikk ned, jeg får ikke redda den heller nå, det er det verste. Nei, det er ikke en donasjonsvideo, for det serveren er gone. Det er dessverre, så for alle dere som spilte på den fortsatt, jeg beklager, noe jævlig. En server kommer nok til å komme opp om en stund igjen. Jeg vet ikke hvor lenge til enda, men jeg jobber med sesong 3 av Ark nå. Og den tror jeg blir faen så bra. Den kommer ut, og den kommer faktisk ut før sommeren. Den sesongen kommer ut når jeg får 300 bestevenner, som er dere. Jeg har 267 nå, er jeg ganske sikker på. Kanskje det er, kanskje det ikke. Kanskje jeg mistet noe. Yeah, baby. Oh, yeah. Jeg er ikke her for å forlange 300 bestevenner, men det er noe som tar jævlig mye tid, og sånn. Så jeg må liksom bare se hvor mange som har lyst til å se den serien. Så dere som allerede er mine bestevenner som har sinnssykt lyst, det dere kan gjøre for å få den ut, er jo selvfølgelig å dele med vennene deres og spørre om de vil bli min bestevenn og sånn, for alle trenger en bestevenn. Jeg har vanskeligheter med å snakke og puste på samme tid lenger, det er vanskelig det her. Men ja, uansett. Som den sesongen kommer til å foregå, de 10 første episodene kommer til å liksom bli tatt ut en etter en, ettersom hvor mange views du får. Så når første episode er ute, så kommer episode 2 ut når den har 100 views. Det vil si at om den får 100 views etter 3 minutter, så kommer neste episode ut igjen. Sånn går det med de 10 første, ikke sant? For hver av de som får 100 views, så kommer det ut en ny, og når det er 10 ute, så kommer vi til å legge ut en episode hver eneste dag. Og det blir bra. Det kommer til å være, jeg vet da søren, det kommer til å være en episode hver dag i sånn cirka en måned, eller sånn 4 uker, eller noe sånt. Noe sånn. Så, jeg håper dere forstår det. Ark sesong 2. Den er ferdig når neste episode kommer ut. Det er ikke noe avsluttende episode, det bare skjer et helvete hvor jeg mister en baby. For eksempel veldig mye dramatisk shit. Men også mye fine ting. Den er ferdig nå etter den episoden. Og som sagt, når jeg har 300 bestevenner, så kommer en ny sesong ut, så det blir bra. Hallo, jeg skal jo ta over Hark Norge. Jeg må få inne i satanspisse. Noe jeg vil komme med å si er at, beklager hvis det er dårlig til å svare på Steam og sånn. Jeg har rett og slett ikke tid til å svare på alle, og jeg er så vidt inne på å lese meldinger jeg får. Det er fordi jeg prøver å fokusere mest på å skrive. Nei, jeg prøver å fokusere mest på å spille og sånn, selv om dere mine bestevenner er mitt hovedfokus. Jeg lager jo videoene for at dere skal like det, men også for at jeg skal like det. Men jeg prøver å svare, så jeg pleier jo alltid å svare, men det er ikke alltid jeg får svart. For det er veldig mye sånn jobb og dritt og trening og spilling og redigering. Jeg får ingen tid til overs til noe som helst, nesten. Så nå dere er mine beste venner, så slipper jeg håret løs, og det er helg. Så jeg håper dere har en veldig god helg videre, for det jeg skal kose meg, så jeg håper dere også skal kose dere. Nå må jeg pisse noe så inne i starten. Det var til dere som spiste nå mens dere så på. Men takk for at dere så på. Like, favorite, and subscribe hvis dere vil bli min beste venn i dag, så snakkes vi. Ha det bra. Bam!